Ja, da det 32. dels finale. Jeg tror det 32. Ja. det lenge igjen. Ja. Hva kampplanen I dag på mot Frigg? Litt dårligere bane enn I går, så vi får se. Vi skal prøve å spille ball. Så skal vi stå høyt og ta, de, og ta styringen fra starten. Ja. Det målet. Mm. Ja. Ja. Da håper vi det går veien. Det håper vi. Takk skal du ha. Good job! Første ting en dommer. Han sjanseløs, så det for så greit å få vi ikke ut mål I. God tid I bakre filet. Når vi da får slått den ut på kanten, Patrick og Lilian og sånn, inn igjen I banen, vi kan ikke holde på samme område hele tiden. Hvis ikke vi kan gå og gjøre det enkelt, innrykk på siden her oppe, de der vennene og herrebanene, ja, men det går ikke når banen sånn som den nå. Slå den tilbake, ta den rundt. Banen sånn som den der. Og vi må starte på nytt noe, så kom igjen. Bra gutta, da vi videre. Da vi videre. Vi videre, vi ferdig. Nok en gang. Kjempebra. Ja, det ble seier ene gang. Hvordan føles det nå å være videre? Nei, det, videre det viktigste. Men det var en skikkelig drittkamp. Fredrik! Var det vanskelig å spille mot? Fredrik! Vanskelig, vanskelig baneforhold, alt var vanskelig. Ja, ja. Nå går det rake veien til finalen, eller? Ja, ser ikke tilbake I hvert fall. Nei. Ok, lykke til. Hei. For et topplag, når de først I